Jeppe og Oliver er på vei til stranda. De parkerer syklene sine og tar med seg håndklærne. Så løper de ned mot vannet. Jeppe og Oliver legger seg et stykke oppe på stranda. De ser seg om etter kjente, blant dem som sitter nærmest. Det er mange fra klassen over, men ingen fra deres egen. Da de har ligget en stund, går de og bader. Jeppe løper ut i vannet. Han hiver seg uti og tar noen lange svømmetak. Oliver bruker god tid. Han synes det er kaldt i vannet og har ikke lyst til å ta etter Jeppe. Men da han oppdager at noen jenter ser på ham, skynder han seg og legger på svøm. Han svømmer som en hund, mens Jeppe dykker og spruter på ham. Da de har plasket rundt en stund, løper de tilbake til håndklærne sine. Jeppe legger seg sånn at han kan glo på noen jenter like ved. Jentene leser bøker med tjukt bokbind. Det lukter skolebøker lang vei. Et stykke unna spiller noen gutter fotball. De løper rundt i sanden etter ballen. Hver gang noen skårer, brøler de høyt. De er på hans alder, men han kjenner dem ikke. Han veksler mellom å se på jentene og på dem som spiller fotball. Etter en stund blir han sliten i nakken og legger seg på ryggen i stedet. Oliver virker helt avslappet. Han svarer med noen søvnige grynt da Jeppe vil bort og kjøpe is. Jeppe lar ham sove. Han lukker øynene han også, og strekker seg i sola. Plutselig hører han en gutt rope, «Se opp!» Han åpner øynene og ser skyggen av ballen idet den passerer sola. Så kommer den susende ned og lander med et klask på Olivers mage. Oliver krøker seg sammen. Han setter seg lys våken opp og ser seg overrasket rundt. «Gjorde det vondt?» sier en gutt. «Nei, ikke i det hele tatt», sier Oliver, og kaster ballen til ham. «Du holdt bare på å drepe meg.» «Vil dere spille?» spør gutten. «Dere kan godt få være med.» Jeppe og Oliver går bort til dem. «Jeg heter Marco», sier gutten. «Vi kan godt være fire på hvert lag.» Han peker på Jeppe. «Du er på mitt lag. Du er på det andre», sier han til Oliver. «Hvem er dommer?» spør Jeppe. «Det er det vi som er», sier Marco. «Reglene kommer her. Vi bruker fast målvakt. Han må ta imot med hendene. Hvis ballen blir skutt ut av banen, er det innkast. Ballen skal kastes inn fra hjørnet. Vi har altså ikke hjørnespark.» Han peker mot siden av banen. «Det er ingen sidelinjer. Vi har bare lagt en trøye i hvert hjørne. Sånn kan vi gjøre banen større eller mindre etter hvor mange vi er.» Han triller ballen bort til Oliver. «Dere kan ta avsparket.» Oliver skyter ballen fram til en medspiller. Ballen treffer en forhøyning i sanden og rekker ikke helt fram. Marco har sett det og snapper ballen. Jeppe løper også fram. Marco sentrer til ham. Jeppe dribler, men holder på å snuble i ballen. Det er som om ballen ligger helt død. Han får måkten med seg og sentrer til Marco. Marco vipper ballen litt opp i lufta og legger an mot mål. Målvakta slår den ned med hendene og kaster den ut til en medspiller. Jeppe angriper. Han snapper ballen og prøver å komme seg fri, men ballen spretter skjevt rundt på sanden. Han snubler over den og faller. Han må le av seg selv. Det var ganske klossete gjort. Olivers lag angriper. En på laget skyter en lang pasning. Jeppe har kommet seg på beina og styrter etter ballen. Men en annen gutt får fatt i den først. Han sender den videre. Jeppe bråsnur, han sklir, men henter seg inn igjen og løper etter ballen. Han synes det er utrolig vanskelig å beregne hvor ballen spretter, og han begynner å bli sliten. Man blir fort sliten når man spiller i sand. En gutt sikter på mål. Ballen svever like over bakken. Den streifer sanden så vidt og fortsetter i samme fart. Det ser ut som den tar fiskesprett på sanden. Den går rett i mål! Jeppe skjønner det ikke. Noen ganger blir ballen lagt død når den treffer sanden. Andre ganger skjer det ikke. Det er nesten som å spille når det er vann på banen. Ballen blir sparket ut igjen.
Jeppe styrter etter den. Banen ikke så stor. Han synes han burde rekke over hele. Da de har spilt I et kvarter, kaster Jeppe seg ned I sanden. «Pause!» roper han. «Jeg må ha noe å drikke!» Marco ler av ham. «Du løper jo hele tiden. Det ikke så lurt. Det veldig tungt å løpe I sand. Det fordi banen så liten», sier Jeppe. «Men det jammen slitsomt.» Han ler og tar en slurk vann. De andre finner flaskene sine og slenger seg ned rundt Jeppe og Oliver.